Å bli foreldre for første gang er en unik opplevelse. Men det kan også by på en rekke utfordringer. Noen står overfor ekstra hinder på denne reisen. Det kan skyldes at du selv har hatt en vanskelig oppvekst, eller at du akkurat nå befinner deg i en krevende livssituasjon. I Stammen på vei blir du fulgt opp tett av en og samme familiesykepleier, gjennom svangerskapet og frem til barnet er 2 år. Programmet kommer i tillegg til det ordinære tjenestetilbudet i din kommune. Hei, Alexandra! Hei, velkommen! Takk! Vokser mye, spiser mye, sover mye. Noe av det unike med Stammen på vei er at familiesykepleieren kommer hjem til deg omtrent annen hver uke. En familiesykepleier er enten en jordmor eller helsesykepleier som har fått omfattende opplæring i programmet. Sammen med deg finner vi de beste løsningene for deg, ditt barn og din familie. Det er du selv som er ekspert på ditt liv, og det er dine mål og behov som bestemmer hva vi jobber med i programmet. Det handler om mestring. Din indre motivasjon er jo drivkraften for at du skal kunne nå dine mål. Måten programmet er lagt på er ikke tilfeldige. Programmet har blitt utviklet gjennom mer enn 40 år og bygger på solide forskning, kunnskap og erfaringer fra en rekke ulike land. Selv om situasjonen du befinner deg i kan virke overveldende og vanskelige, er det ofte ikke så veldig mye som skal til før ting oppleves bedre. Små positive endringer kan spre seg som ringer i vannet, og kan føre til livsmestring også på andre områder i livet, både nå og i fremtiden. Hver deltaker som er med i Sammen på vei er unik, og programmet tilpasses hver deltakers mål og behov. Vi jobber blant annet med foreldrerollen, samspill med barnet og støtte i relasjoner. For noen kan det også handle om praktisk veiledning, om hvordan vi samarbeider med for eksempel barnevernet, barnehagen eller NAV. Alle som følges opp i Sammen på vei vil få en strukturert og tett oppfølging frem til barnet fyller 2 år. Hvis du ønsker å vite mer om programmet, gå til nettsiden sammenpåvei.no.